Så mon goût, ça y est. Har du fått luft? Har du fått luft? Ska du baka dina? Ändå. Är du drömma? Loffinen. Trenger du hjelp? Kom igjen. Så er jeg flink. Så flink. Kosa seg? Å, det var godt å kose seg. Kosa, hendå. Kan jeg få? Så pene gutten. Han koser seg. Ja, tann. Ja, tann. Pau, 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 pau. Å, så fin. Å, det pene gutten til mamma. Har du sett hvor fin han er? Åh, så godt det var. Sorry.
Nu bør det ikke igjen. Kom igjen ändå. Ferdig? Er du ferdig å leke? Er ferdig? Ikke helt ennå, si. Er du ferdig å leke? Ferdig å kose seg. Hei, Sala! Hei, Sala, gutten! Koser du deg? Ja, så fin, gutt!
Ja, so viel. Ja, so viel. Ja. Nein, da nicht gar. Nimm mal kurz auf die Füße. Guck mal. Hey. Wo ist Sophina der Reihe? Hi. Hi. Wo ist Sophina? Ja.